alle lurer på hvordan det blir å feire jul i 2020. Og i dag kom rådene fra regjeringen, og her Erna Solberg som skal fortelle deg hvordan du kan feire jul. Vi opprettholder anbefalingen om at man kan ha inntil 5 gjester til over nyttår. Men på 2 av dagene åpner vi for inntil 10 gjester. Alle må ha minst 1 meters avstand til de man ikke bor sammen med. Og hvis du kommer fra områder med høy smitte, bør du holde 2 meters avstand til folk i risikogruppen. Så anbefaler regjeringen å unngå unødvendige reiser innenlands og utenlands. Men reiser i julen kan for mange, med helt rette, sies å være nødvendige. Men la meg understreke, dette er altså ikke julen for å reise utenlands, med mindre du virkelig må.